skal til E6 sørfra? Ja, for Nordbytunnelen. Der kommer det til å bli nattestengt I en periode fremover. Meldingen fra Statens vegvesen at her må du forvente å bruke noe ekstra tid. Årsaken at de skal oppgradere tunnelen og gjøre den tryggere for deg som trafikant. Her I Nordbytunnelen skal vi skifte ca. 4000 lysarmaturer, 8 kilometer med kabelbro og 200 000 meter med kabel. Nå tunnelen stengt. Vi tar en test på lyset I tunnelen. Ja, altså for vår del så sikkerhet veldig viktig, spesielt dette med nødutrustningen, at ting fungerer. Det vil si SOS-skap skal det være, og det skal jo være brannslukkere, nødtelefon. Ja, det var Punto Vold Vegvesen I Stavanger. Jeg ville bare ta en sjekk av brannskap 29 I Byfjordtunnelen. Alt ok. Kjempebra. Takk skal du ha. Vi må tenke på alle grupper som kan bli berørt av stengingen, både de som bor I området og transportnæringen veldig viktig å ta hensyn til. Så her det varslet tidsnok, så folk får lagt om kjøremønstret ditt. Det synes jeg veldig bra at de har fokus på sikkerhet. Skulle det skje ulykker, så det jo bra at alle tunnelene har samme utrustning og de rette sikkerhetstiltakene som en trenger. Det verdt det å sitte litt I kø, for sikkerheten kommer på førsteplass.